I Jesu navn så er du hjertelig velkommen til denne søndagskvelden sammen med oss her i TV Visjon Norge. Det er studio direkte, og i kveld så er det bønn det skal dreie seg om. Det er bønnebegjær, det er betjening av mennesker, det er til å be frelsesbønn, vi skal dele nattverden, og vi skal være sammen om dette fram til klokka er 11. Og det er en glede og en ære, og i stor takknemlighet og ydmykhet, heter Herren, jeg får lov å stå her og være med og betjene dere denne kvelden. Og vi skal ha et flott ektepar med oss i kveld, og det er Anne Karin og Bo Ekman. Dere har sikkert sett dem før, dere har kjensel på dem, de jobber her med Visjon Norge og Visjon Sverige. Han er svensk, og hun er norsk, og det er veldig bra at vi kan få med et ektepar også, så kan virkelig være med og fronte bønnebegjær denne kvelden. Så du må bare allerede nå ringe inn til callcenteret eller sende en sms på bønne-iPaden. For vi har rigelig med telefonvakter, og vi har en sms som er veldig effektiv og fungerer, så du når oss som vanlig på 32 21 13 13, eller du sender et bønnebegjær elektronisk. Da bruker du kodet bønn, og så husker du det nødvendige mellomrommet, og så skriver du inn bønnebegjæret ditt som en vanlig melding, og så sender du det til 2210. Og så skal vi få lov til å legge hendene, rett og slett, på ditt bønnebegjær i kveld, i Jesu navn. Og jeg har bare lyst, før vi tar en sang nå, så har jeg bare lyst til å lese Salme 30. For i dag så sier Miriam, jeg fikk et ord til deg. Jeg fikk en salme til deg, Svein. Og denne salmen har gått i, og arbeidet i meg hele dagen. Og det er en salme som på en måte, der står her, det er frelse fra falsk trygghet. Men det er veldig mange ting i denne salmen som viser hvordan vi skal ære Jesus, hvordan vi skal være takknemlige for den frelseren som er sendt og gitt oss. Så vi leser i Jesu navn fra salme 30. Jeg vil opphøye deg, Herre, for du har løftet meg opp, og du har ikke latt mine fiender glede seg over meg. Herre min Gud, jeg ropte til deg, og du helbredet meg. Herre, du har ført min sjel opp fra dødsriket. Du holdt meg i livet, så jeg ikke skulle gå i graven. Lovsyng Herren, dere hans fromme, pris hans hellige navn. For et øyeblikk varer hans vrede, en livstid hans nåde. Om kvelden kommer gråt som gjest, om morgenen er det frydesang. Men jeg sa i min trygghet, aldri i evighet skal jeg rokkes. Herre, i din nåde hadde du grunnfestet mitt fjell. Du skjulte ditt ansikt. Da ble jeg forferdet. Til deg, Herre, ropte jeg, og ydmykt bar jeg til Herren. Hva vinning er det i mitt blod at jeg farer ned i graven? Vil vel støvet prise deg? Vil det forkynne din trofasthet? Hør, Herre, og vær meg nådig. Herre, vær du min hjelper. Du har vendt min klage til dans for meg. Du løste av meg mine sørgeklær og har ombundet meg med glede for at min ære skal lovsynge deg og ikke tie. Herre min Gud, jeg vil gi deg takk for evig. Amen. Og her hører vi veldig mye om lovprisning. Til å være takknemlige, til å vise Herren glede, til å opphøye hans hellige navn. Og det er det som ligger oss veldig på hjertet. Du som en, så ser på nå, som kanskje ikke har sagt ja til Jesus. Jeg henvender meg nå direkte først og fremst til deg som en ikke troende. Det er også håp for deg. Alle oss har syndet. Alle oss har gjort masse feil. Kanskje er du blant deg som har stålet noe. Kanskje har du baksnakket noe. Kanskje har du gjort vonde ting, eller til og med gjort ting som du ikke har gjort opp for. Du er full av feil og mangler som meg, og jeg får si for mitt eget liv som Paulus. Blant syndere er jeg den største. Men da har jeg gode nyheter til deg. For i oss selv så er vi ikke i stand til å ordne opp i dette. Men Jesus Kristus, han kom for å berge oss alle. Så i kveld så vil Herren rekke ut sin hand til deg, så er ufrelst. Og så vil han dra deg inn
i sitt rike. Eller så der står i Kolosserne, han vil sette deg over i sin elskede sønns rike. I ham har du forløsningen, syndenes forlatelse og evig liv. Og så kan vi få lov til å komme til Jesus, men det er så tyngre oss. Som troende også, så er det mange ting som vi kjenner klemmer seg ned, bryter seg ned, er vanskelig, er tøffe, er brutale, er utholdelige. Og så står det her, Herre min Gud, jeg ropte til deg, og du helbredet meg. Til deg ropte jeg, og ydmykt ba jeg til Herren. Og Herre, vær meg nådig, Herre, vær du min hjelper. Og i kveld så er også Jesu naglemerke til henne, rakt ut til deg for å være til oppmuntring og trøst. Og du skal bare ta imot av den salvelsen som bryter åk i kveld. Du skal bare kjenne på Guds nærvær som fyller hjemmet ditt i kveld når du ser på TV Visjon Norge. Og gjennom lovsang og tilbedelse, gjennom de sangene som vi skal servere i kveld, så vil du også kjenne et nærvær av Guds ånd. Så vi har tro på en mektig kveld her i kveld, hvor Herrens nærvær virkelig skal bli utgitt, forløst ved den hellige ånd. Så vi er en stor Gud, og det er tilgivelse gjennom Jesu Kristi blod. Og vi skal også be frelsesbønn selvfølgelig. Og det er det våre gjester som skal få den ære å gjøre. Og det skal vi gjøre så tidlig i kveld at du skal få sjans når vi tar nattverden. Så skal vi dele nattverden etter klokka 9. Og så skal du som tar imot Jesus i den første timen i kveld, så kan du være med på dette forsoningsmåltidet som nattverden er. Det er et minnemåltid hvor vi minnes Jesu Kristi legeme og dyrebare blod, det som skjedde på korset når vi ble kjøpt fri. Så du må forberede deg, og så tar vi et stort nattverdsmåltid sammen i kveld, over det ganske land. Bor du i Sverige, vær med og del nattverden med oss nordmenn. La meg stå sammen med våre åndelige søsken i Sverige. Bor du i Danmark, vi deler nattverd i kveld med brødre og søstre fra Danmark og på Færøyene, så tar vi nattverden sammen. Og så blir det et fantastisk seiersmåltid, så nattverden er. Og vi bare takker Jesus Kristus for det han gjorde for oss på korset. Så fortvil ikke, det er håp. Det er håp i kveld. Halleluja. Når vi skal være med og betjene mennesker i kveld. Og bare kjenn etter nå. Kanskje du aldri før har sendt inn ditt bønnebegjær til TV Visjon Norge. Og kanskje det er også en terskel for noen og et skritt ekstra å ta. Men vær frimodig, vær ydmyk i kveld innenfor Herren. Og så bare sender du inn bønnebegjær i kveld, og så skal vi være med og løfte deg fram til Jesus Kristus. Amen. Så vi skal ha kveldens første sang, og hva passer det bedre enn Jan Honningdal med Fader, Sønn og Hellig Ånd. Og så skal vi få inn dette fantastiske ekteparet, og så skal vi være i gang med bønnebegjær tidlig i kveld, så vi får betjene hundrevis av dere som sender inn. Vær så god, Jan Honningdal. Ja, Herre, vi bare hengir oss til deg denne kvelden. Å, Jesus Kristus, takk for at du ser til enhver seer denne kvelden. Takk for at det er en åpen himmel mellom den enkelte og deg i kveld. I kveld er det ingenting som hindrer oss. Det er ingenting som stenger oss. Men i kveld så flyter det friske oljedropper fra helligdommen og over den enkelte sitt liv, Herre. Takk for at vi tar imot legedommen i kveld i Jesu Kristi navn. Takk for at din kraft, den forløser legedommen i kveld i Jesu Kristi navn. Og det største og viktigste mirakelet som skjer i kveld, det er når mennesker der ute sier et klart ja i sitt hjerte til frelsen i Kristus Jesus. Så vi bare priser deg, Herre, for en sterke sending, Herre, hvor vi bare får lov til å kjenne et nærvær i den hellige ånd. Takk for at det flyter i kveld, og der blir tent en brand i kveld over det ganske land, og i Skandinavia, og utover landegrensene. Takk for at kvelden er lagt i Guds mektige hånd, og navnet Jesus skal opphøyes i kveld. Halleluja. Amen. Og da skal jeg bare minne også om nattverden her.
Du lager til noe som skal symbolisere Jesu Kristi legeme, og du lager til noe som skal symbolisere Jesu Kristi blod. Og så skal vi ta dette i fellesskap. Det blir etter klokka 9 en gang, sånn at du har enda litt tid til å gjøre dette klar. Amen. Ja, da er våre flotte gjester kommet inn. Et fantastisk ektepar fra, jeg vil si, Kongsberg. Ja. Anne-Karin og Bo Ekman. Ja. Hjertelig velkommen. Tusen takk. Så det er en glede, en ære for oss og for seerne at dere vil være med. Og kan ikke du, Anne-Karin, bare si litt hva du gjør her i Visjon Norge-systemet? Ja, jeg, for 1,5 år siden så begynte jeg å jobbe på Visjon Norge. Så jeg jobber med Visjon Webshop, har ansvaret for webshoppen og selger bøker og Israel-produkter og helseprodukter og litt av hvert. Også med TV-reklame arbeider jeg også da. Så hvis de vil høre stemmen din på nært hold, så kan de bare ringe til webshoppen. Ja, jamen. Jeg tar imot telefoner hver dag. Ja, men det er bra. Også du, Bo, du også kom inn senere. Ja. Du slepte kona først for å liksom fundere på... Sånn det er det til deg. Ja. Men du har også en oppgave her. Jeg har det. Jeg jobber da med Visjon Sverige. Ja. Med partner og gaver og forbønn. Ja, amen. Og det gleder meg enormt mye. Ja. Å få være med og be for mennesker. Og det som jeg vet med dere, det er at dere er fullt av bønnens ånd. Og det er sånn at vi skal jo betjene mennesker i kveld. Og dette med frelsesbønn også, for det er det som er det viktigste med Visjon Norge. Så før klokka 9 i kveld så skal vi ha bedt frelsesbønn, sånn at de som sier ja til Jesus kan også være med i nattverden. Amen. Amen. Så, men jeg vet du, Anne-Kari, vi snakket litt om dette innimellom når vi jobber her på Visjon Norge, men dette med bønn, sant? Dette med at vi alle må be, ikke bare vi her i studio, men alle må være med og dra i bønnetauet. Ja, jeg synes det er fantastisk at vi får lov å tilhøre Jesus, at vi får lov å bli frelst og få Jesus inn i hjertet. Og at Guds ånd bor i oss, alle. Ja. Når vi tar imot Jesus, så kommer Jesus inn og flytter inn. Og det står at det samme kraft som vekte Jesus opp fra de døde faktisk, den bor i våre hjerter, og den bor da ikke bare i ditt hjerte, eller Jan Hanevold sitt hjerte, eller noen andres hjerte, den bor i alle vi som har tatt imot Jesus. Og da har vi alle tiltrede inn til Faderen. For det gjorde Jesus. Forhenger revna, og veien ble bana helt fram til tronen, inn opp i favnen til Gud, til pappa Gud. Sånn at vi kan oppmuntre hverandre til å være frimodig. Ja. At jeg er frimodig med det jeg har, og du er frimodig med det du har. For du har også Guds ånd, og du kan be bønner som får bønnesvar. For det står at det be, og dere skal få. Og det er ikke hvem som ber, men det er når du ber, så kan du få bønnesvar. Amen. Ja, men det var godt sagt, Bo. Når du ber, så kan du få bønnesvar. Amen. Så du er jo en forbeder for Visjon Sverige. Ja. Så kan du fortelle litt om når du ber for personer og mennesker som er tilknyttet Visjon Sverige. Mange da, får jo oppleve enorme mirakel. Det er jo skjedd at jeg har spørt om det. Skal vi lemne inn for meg? Nei, du ber. Du ber Bo. Du ber Bo med meg. Ja. Og jeg har opplevd mirakel som jeg nesten blir skremt over selv. Jeg våger. Det var en dam som hadde hatt kreft. Det var i början på 50-talet og hun ble jo operert og rädda till livet. Men de utnyttjade henne i flera läger i Sverige. Och hon hade ju skulder på närmare 400 000 som hon inte klart av att betala. Då ringde hon upp och bad en bön för detta. För jag hittar inte mina handlingar, så. De är borta. Ja. De är borta. Nej, sa jag. Helt plötsligt. De är inte borta. Dina handlingar ligger inlåst i ett arkiv. Men jag tänkte, vad är det jag säger?
Men efter det så kände jag som fri, för jag förstod att detta var Gud som tar till direkt till mig och det skulle ut till henne. Det gick 2 dagar för hon ringde mig och hon grät i telefon. Mina handlingar låg inlåst i ett arkiv. Ja. Så vi tackar dig för förbön. Och det är så glädjefullt att vara med och be för människor. Amen. I Sverige. Och nu är du inne på ett bönnesvar, så en tackämne. Och det är väldigt viktigt att få fram det med tackämne. Mm. Så kanske du kan säga något om det också för att man börjar be, Anna-Karin, hur viktigt det är att vittna om det. Det var lite det som står i Salme 30 år. För det visar mig Herren ära med. Ja. Ofte så syns vi at kanskje at vi tar litt lett på det, at man opplever et bønnesvar, også at man ikke, og sånn sover jo på Jesu tid også. Det var jo 10 spedalske som ble faktisk helbredet, og det var bare en som kom tilbake og ga Gud æren og sa, jeg har blitt helbredet. Og jeg er sikker på at det sitter så mange hjemme i stuene som har opplevd noen ting, og som har fått bønnesvar, og gjennom forbønn. Og det er fantastisk hvis du kan høre av deg, og bare si at det her og det her hendte. Og det gjør ikke noe om du ikke synes det er så stort og veldig, for det ærer Gud, ja. Og det får andre, trua vokser, og vi har jo store bunker som de leser opp på Månedsmagasinet, ja. Og det er vi veldig takknemlige for, dere som sender inn, er vi veldig takknemlige, men flere, vær frimodig, hør av deg, for det betyr veldig mye for oss, og for de som ber for dere, at dere hører av dere. Og det er viktig å gjøre det. Mm. Veldig viktig, men det kan koste litt på, kanskje, men vær frimodig. Ja, veldig, veldig bra. Og jeg tenker også på at det er med å vise noe av kjærligheten vi har til Jesus. Ja. For at vi synger eller taler ut at Jesus, vi elsker deg, sant? Og da tenker jeg av og til, ok, jeg må i alle fall passe på for eget liv at jeg lever opp til det. At jeg elsker Jesus. Og da kan du elske han med å takke han. Det er en måte å elske Jesus på. Amen. Yes, så dere hører at vi har noen fantastiske venner her med oss i kveld, og et ekte par år så tjener Jesus Kristus i sammen skal få lov til å betjene deg. Så vi skal ta en sang til nå, og så kommer der bønnebegjær inn i studio her, og så skal vi være med nå og betjene. Så da begynner vi tidlig i kveld å be for bønnebegjær, faktisk før, gode tid før 8:30. Veldig, veldig bra. Så vi får en herlig sang nå, og så ringer du inn eller tar kontakt med oss. Vær velsignet. Amen. Ja, det var Judith Myrseth som sang en fantastisk sang hvor den hellige ånd ble ønsket velkommen. Så du kan bare ringe inn ditt bønnebegjær og få nye seere, og kanskje du ikke har sendt din bønnebegjær til Visjon Norge før, ta kontakt med Kålsenter 32 21 13 13 eller send en sms kode og bønn til 2210, så skal vi få lov til å bekjenne deg i kveld. Så vær så god, Anne-Kari, du har ei bunke nå. Ja. Her er en mann som har sendt inn bønnebegjær om at sønnen skal bli frelst, be om det, og at han får kristne venner. Og en dame med hjerteflimmer. Her er fra Vestlandet en dame som vil at vi skal be for en dame som har hallusinasjoner og hører stemmer. Og innringer har fibromyalgi og allergi. En dame ber for bror på 82 som ikke er frelst. Sønnen 55 år. Ber for barnebarn. Trenger både frelse og helbredelse. Og innringer plages med urinlekkasje. En dame vil at vi skal be for en mann som plages i venstre kne. Full helbredelse. Og fra Østlandet, be for en dame. Full helbredelse fra topp til tå. Frelse og helbredelse for alle mine kjære. Ja, amen. Så bra. Og så har du på SMS, Bo. Ja, jeg har på SMS. Så veksler vi litt på det, det er bra.
Be för datter med kärlighetssorg. Be om en god kristen man för henne. Det är flera ting som jag fejlar. Har också mycket dålig ekonomi. Be för det. För plager under livet. Här är en dame som bor i Oslo, fått diagnos klaffeil på hjärtat och hjärteflimmer genom följmedicinering och skador på ögonen blir opererat nå dåligare speciellt höger öje och får mycket starka injektioner i höger öje nästa injektion nästa vecka B för att ögonen blir helt bra. Amen. Här är en dam med partner som bor i Oslo fått diagnos klaffeil på hjärtat och hjärteflimmer genom felmedicinering och tyvärr så var det samma, ursäkta mig. För plaga en dag här en person som har plager under livet. Och för en dam med min dotter som har MS, be för full helbredelse och att hon blir född på ny. Amen. Ja, Annika, du tar några flyer du. Ja, be för en dame som har dålig hälsa och är långt nede, har trodd på Jesus hela tiden. Det var från Bergen. Och så var det från Mitt-Norge. Be för tre barnbarn som är tatt av barnevernet, har varit upp saken. Saken har varit uppe 2 gånger. Nu ska det upp för 3:e gång. Från Nord-Norge. Be för en dame, helbredelse från topp till tå. Helbredelse att jag kommer i god form och att jag blir fri från alkohol. Larvik. Brudd i håndleddet för 8 uker sedan. Och att du har och det har sklidt från varandra igen, ja. Ber om mirakel. Amen. Frälse för barna och genupprättelse i eget liv och en äkta man. Sliter med hörsel. En dame från Arna. Ja, varsågod Bo. Be om frälse för barn. SV, barn och barnbarn. Be för en som ligger under för alkohol. Varsågod. Dålig nattesövn, dåliga nerver och mycket mer. Akershus är så ensam och motlös. Haugesund ber om en god nattsövn och hon har tåkesyn. Det var en dame. Så var det fra Stavanger. Ber om mye nye mediciner så han kan sove godt. Det var en man. Så han kan sove godt. Bivirkninger i kroppen av mediciner. Mm. Og her var en dame som, som er svimmel og mye vondt i føttene og hoven i føttene. Ja. Og så du tar noen til Bo før vi tar i bønn for disse. Mm. Herren sa, tro mig mitt barn, tro mig mitt barn och jag ska belöna dig. Profetisk för en indisk dame. Det var, jag vill gärna få förbön för hjärteproblem, tätte åror, må ofta på toaletten om natten. Helbredelse efter hjärnslag, helbredelse av syn, hörsel och vonde fötter. Och vill gärna få förbön för hjärteproblem. Jag vill gärna för en ung dam få förbön med angest och depression. Be också för hennes familj. Ja. Så nu leder du Anna-Kari oss i bön för dessa. Mm. Och jag ska ta med en här
fra Rogaland og så Frøydis som telefonvakt er tatt imot i kveld. Bror har kreft, helbredelse, søster sliter med fibromyalgi og helbredelse for henne. Og vi skal også gjøre det som vi ofte gjør her på Visjon Norge, at vi skal kjempe veldig for disse krefttilfellene. Så har du kreft også, så skal vi be spesielt senere i sendingen for deg. Så bare send inn ditt bønnebegjær. Og så kommer du med sedlene dine som du har lest opp. Og så skal vi la Herrens olje i Jesu Kristi navn fylle et hvert behov. Vær så god, Anne-Kari. Ja. Og jeg takker deg, Jesus, for vi kommer fram for deg på blodets grunn. Vi takker deg, Jesus, for det fullbrakte verket på korset. Nå bare takker jeg deg for din kraft som er virksom i dag, Jesus Kristus. Akkurat nå, Herre. Og vi priser deg for bønnesvar. Du ser alle disse menneskene som lider og som har det vondt på ulike måter. Og har angst og alkoholproblemer. Ja. Og far, vi priser deg for at vi får løft hver og en opp til deg og bare rive dem løs ifra djevelens klør i Jesu Kristi navn. Alle psykiske lidelser, alle fysiske lidelser, takk at de har fått legedom ved dine sår i Jesu Kristi navn. Amen. Og så var det en barnevernssak her, hvor tre barn var tatt fra familien, og vi bare ber for denne situasjonen her. Kom inn, Herre, og løs opp i lenkene og flokene som har oppstått, Herre. Mm. Og la det bli et kraftig gjennombrudd og bønnesvar til din ære, sånn at familien får tilbake sine barn, Herre. Mm. Vi står i tro for det. Mm. Vi begjærer det. Vi proklamerer det. Og vi setter vår lit til deg for det, Herre. Takk for at du griper inn i denne barnevernssaken som var nevnt her, og andre som enten har sendt inn eller er på vei til å sende inn i kveld. Takk for at du, Herre, du er mektig nok til å snu og komme med et vendepunkt i disse situasjonene. Vi vet at det beste er for barn å vekse opp med mor og far, Herre. Og takk for at du kan komme inn med legedom. Du kan komme inn med istandsettelse og gjenopprettelse der mor og far trenger det, sånn at den evnes til å ta vare på disse håpefulle, Herre. Takk og lov, Jesus Kristus, for vi har tro på bønnesvar i Jesu navn. Amen. Amen. Du har noen til, vi må ta noen til på SMS-bord, for det strømmer inn. Det gjør det. Be for meg slik at jeg blir helbredet for sykdom i bukspottkjørtel. Be for søster som har problemer med diabetes. Vi ber for min søster som har vorte, så svimmel og dårlig balans. Be for meg slitasje i kne og hofter, problemer med å gå, grå starr og spiserørsbrokk, må få et mirakel i Jesu navn. Amen. Ja, vær så god, Anne-Kari. Plaget med en dame fra Nord-Troms, plaget med insomnia, plaget med nerver, nytt møte med Jesus, sønn med diabetes 2. En dame mister synet, sykdom i føttene, kan ikke gå. Mann og barn fått kreft. Kjære Gud. Fra Vestlandet, holder på å gå ifra kona, be om at de forenes i kjærlighet og i Kristus. De er frelst. Innringer har flere barn som ikke er frelst, ber om frelse. Østlandet, blind, ønsker å be om å få komme inn på evangeliesenteret. Ja. Innringer trenger kristen mann. Innringer trenger kristen mann. Et er Guds vilje, folk som må, det er frelse i hvert fall, fra Sør-Trøndelag. Det var litt vanskelig å forstå hva som det mentes der. Men Gud vet dette, i Jesu navn. Ja. Ingen ringer har dårlig syn,
og bror som behøver å bli frelst, be om full legedom fra Drammen. Flekkefjord, en mor trenger en berøring av Jesus, og en sønn på 29 som har et snev av Down-syndrom trenger også frelse. Ja. Ingenting er umulig for Gud, og Down-syndrom, Det finnes mennesker som har blitt fri, og Amen. Mennesker som har blitt helbredet fra Downs syndrom. Så det er et snev av dette, og i Jesu navn, så bare takker jeg deg, far, for du bare går inn og gjør et mirakel i denne personen. Takk, Fader, vi bare ærer deg og priser deg, for du setter på plass alt som behøver å settes på plass av kromosomer. Du vet exakt hva som er med denne personen. Nå bare takker vi deg, for du er mirakelenes Gud, og vi vil bare høre om hvordan du har gjort mirakel i denne personen. I Jesu navn, full legedom. I Jesu navn. Amen. Det er sånn, Bo, at det er veldig mange som sender inn bønnebier i kveld som har utfordringer med øynene. Mm. Så kanskje du kan be en bønn for deg som har utfordringer når det gjelder øynene. For fienden kaster et lokk på øynene så ikke folk kan lese Guds ord. Mm. Og derfor er det veldig viktig at de har godt syn. Mm. Så nå er vi med. Du som ser på, vær med når Bo Ekman her leder oss i en bønn om å ha godt syn i Jesu navn. Vi ser mange herrer som har problemer med sine øyne. Vi tackar dig, Herre, för du som har skapat synen, klara ögon, Herre. Det som har gråstar, grönstar, kommer du med läkedom till, Herre, i Jesu namn, så att de ser klart och ska kunna läsa Guds ord, Bibeln, Herre. Vi tackar dig, Herre, för att du gör ögonen rena, pupillen och gula fläcken och allt in i ögat ska du rensa nu och ge dem klar och stark syn. Mm. Det befaller vi i Jesu mäktiga namn. Amen. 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 Och så står det något om i Guds ord att Jesus han bar för en blind 2 gånger. Mm. För han bar först en gång så spurte han, "Kan du se nå?" Då såg han bara skygga. Mm. Och så bar Jesus en gång till. Ja. Og det skal vi gjøre nå. Nå skal jeg også få lov å være med og be for de blinde. Mm. For vi har tro på mirakler og berøring. Så takk og lov, Jesus Kristus. For du hører når vi ber. Mm. Og du ser menneskene som du har skapt med en evig kjærlighet. Så sliter med synet, Herre. Det kan være smertefullt, og det er tåkesyn og dobbeltsyn, og det ene med det andre. Men i denne stunden, på ditt ord og på din befaling, så bare begjære meg et hvert øye om å være klarsynt i Jesu navn. Og skibli kandori. Takk og lov, Herre, for det skjer gjennom dine naglemerkede hender, Herre. Og takk for at vi kan ta til oss bønnesvaret nå. Og på vegne av disse, så lir hver seende i Jesu navn. Amen. Amen. Og da skal vi ha en sang av Trond Eriksen som heter Høste med fryderop. Vær så god. Ja, da er vi inne igjen her. Og du, Bo, du har fortsatt masse bønnebier på SMS. Jeg har en dam her som vi skal be for hennes mann. Han har mange plager, og nå har han fått hudkreft med spredning. Ja. Be for ledgikt och mina läggsår och många andra plagor. Kvinnor med dålig syn, dålig mobilitet, efter ett slag, bes frisk. Amen, i Jesu namn. Vill dere, kära förbe, vill dere be för mig? Min hörsel är blivit dålig. Jag älskar Jesus, gammal dame. 18 år gammal jente följer sig missförstått och lite värt, har slutat skolan och följer sig så långt nere att hon skadar sig fysiskt. Var snäll och be för en äldre man med fotkalkning på ögonen. Han ser svart dålig nu. Ja. Men kan du ikke be for denne unge kvinnen, Bo, som var langt nede, psykiske lidelser? I Jesu navn, vær så god. Jesu navn. Vi takker deg, Herre, for at du hører denne unge kvinnes rop og hjelp, Herre. For hun er verdt så mye for deg, Herre. Nå ber jeg at du skal omslutte henne.
och beskydda henne. Ge henne ny kraft, Herre. Hjälp henne till ny resning i hennes liv. Ja. För du är hennes frälsare, du är hennes läkare. Så nu ber jag Gud i Jesu namn, detta mörker må vika ifrån dig. Du ska få ny kraft ifrån Herren. Du kommer att gå ut med glädje i ditt liv. I Jesu namn tackar jag dig Gud för att ingen mörker ska kunna stoppa den unge dam. Du kommer med ny resning i hennes liv och läkedom till hennes ande, själ och kropp. I Jesu namn. Amen. Amen. Så bra. Jeg, når det gjelder bønnebier, så kommer det inn flere bønnebier nå om yngre folk enn før. Masse barn og ungdommer og unge voksne. Mm. Og det er så bra at vi kan be allerede fra barns ben av og opp gjennom alle generasjoner. Ja. Men Anna-Kari, vi skal be en frelsesbønn nå før klokka ni, sant? Så hvorfor må folk i kveld som ikke er frelst ta et standpunkt så berger de for evigheten? Fordi at Jesus, han er veien, han er sannheten, og han er livet. Jesus er livet, og ingen, står det, kan komme til Faderen uten gjennom Jesus Kristus. Ja. Så det er det mest fantastiske som vi kan gjøre i vårt liv. Jeg tok imot Jesus når jeg var 19 år, og jeg hørte en ung jente kanskje på 15-16 år, som sa at jeg skulle ønske jeg hadde blitt frelst før, at jeg hadde blitt en kristen før. Og jeg tenkte, er hun klok, tenkte jeg, som kan si noe sånt og kaste bort livet sitt på å være kristen? For da går man jo bare på bønnemøter, og der er jo ikke noe fest og fart og liv og sånn. Og for jeg trodde det at hvis du skulle ha det moro, da kunne du ikke være kristen. Men det fikk jeg virkelig oppleve, at det passer perfekt for en ungdom å være kristen. Ja. For det finnes ikke noe mer spennende liv enn det. Å få lov å ta imot Jesus og være ledet av han. For han vet eksakt hva han har skapt oss til, hva han har lagt ned i våre liv, hva som står i oppskrivet om oss i himmelen, hvert enkelt menneske. Og da kommer man inn i den plan som Gud har for livet. Så det er det mest fantastiske som går an. Og ikke bare for yngre, men også for eldre. For alle. Aldri for sent. Og Jesus, han elsker oss så mye. Og det, bare det å få fred med Gud. Ja. Å få altså Guds fred på innsida og lokke opp døra. For vi har jo en hjertedør. Og den kan bare åpnes fra innsida. Og når man drar den sida, bestemmer seg for i kveld, så vil jeg dra hjertedøra mi opp og så si, Jesus, velkommen inn. Ja. Du skal få bo i mitt hjerte. Og da kommer freden inn, og så renser han oss fra all synd. Og så kommer freden inn, og så vet vi at om vi dør i dag, eller i morgen, eller neste dag, eller hva som helst, så vet vi at evigheten venter. Og det er jo så herlig da, at evigheten, der er ikke noe vondt. Der er det bare godt. Der er det bare glede. Der er det bare herlighet, og skal få være sammen med Gud, som er kjærlighet. Amen. Og som har skapt oss. Og dette er jo helt fantastisk. Det er et sånt privilegium, og en sånn gave, at det er helt fantastisk. Og det er tilgjengelig for alle. Ja. Så nå vil Bo, han ville be frelsesbønn. Ja. Og så vil Anne-Kari, du ville be sammen med våre seere. Og så er du på hogg i kveld, sant? Så lar du ikke denne invitasjonen gå fra deg, men så blir du en del av invitasjonen, og så sier du ja og kommer deg på trygge grunn i kveld. Vær så god, Bo. Jesus, jeg kommer til deg nå. Jesus, jeg kommer til deg nå. Takk for at du døde for meg på kors. Takk for at du døde for meg på korset. Takk for at du tilgir meg alle mine synder. Takk for at du tilgir meg alle mine synder. Jeg tar imot deg som min frelser og Herre. Jeg tar imot deg som min frelser og Herre. Takk for at jeg er et Guds barn nå.
Takk for at jeg et Guds barn nå. Amen. Amen. Ja, så fint. Og dere vet at vi har en frelsespakke, dere vet det, som vi sender ut. Mm. Og for seere som kanskje ikke har gjort dette før, så har vi en frelsespakke. Og det i seg selv er litt grann lesestoff. Det kan være et hefte om blodet, et hefte om korset, et hefte som forklarer litt omkring den hellige ånd, eller det med bønn. Og så er det litt informasjon om menighetsliv og sånne ting, pluss en pocketutgave eller en forenklet utgave av Bibelen. Det kan være et nytestament, det kan være nytestament og salmenes bok. Det varierer litt. Men du som bar frelsesbønn i kveld, du kan også ta kontakt med oss, og så vil vi sende en såkalt frelsespakke. Og det som er viktig oppi det hele, det er at vi får være med og på en måte lede deg inn til en menighet. For vi er nødt med, altså for å klare å overleve dere, så må vi være en del av en menighet. Amen. Vil du si noe om det med det samme, Anne-Kari? Altså, det er veldig, veldig viktig, for vi klarer oss ikke alene. Nei. Som kristen. Man kan tro det at jeg har alltid klart meg, og jeg skal klare meg selv. Men det gjør vi ikke, og det er veldig bra for oss også, for da slipper vi å være stolte at jeg klarer meg selv. Jeg er alltid avhengig av andre, for at de skal be for meg, og så kan jeg være med og be for andre også. Og stå sammen, for vi har alle problemer i livet vårt. Og da det å kunne dele det med noen, og så be sammen, det er fantastisk. Og det å høre Guds ord, jevnlig, at vi får vaska sinna våre, så at vi får ta til oss Guds ord, er også veldig viktig for å vokse. For Amen. Guds ord, det er maten, den åndelige maten, og når du blir en kristen, når du blir født på nytt og kommer til Jesus, da er du som en baby, og du skal vokse åndelig. Og det gjør den gjennom maten, Guds ord, og høre forkynnelse. Så det er fantastisk å kunne gå i en menighet og være trofast der. Amen. Og det er sånn at du vil bli oppringt hvis du ønsker det fra vår partnerpastor Hans Jakob Bekken. Og så kan han forklare deg mer om dette. Han kan gi deg forbønn. Og så kan dere i fellesskap finne ut en menighet i nærområdet ditt. Sånn at du blir fostret og kommer inn på en måte i en åndelig heim med livet ditt. Så det er veldig, veldig bra. Amen. Men mens dere bar frelsesbønn her, da talte Herren til meg i form av kunnskapsord. Og det er noen der ute. Du er en kvinne som sliter med at du mister hår. Det er ikke bare når du vasker deg, og når du skal på en måte bruke sjampo og virkelig skal rense håret ditt, men det er også når du grer deg, og det er veldig ubehagelig for deg. Ikke bare at du mister mye hår og får masse hår i hendene, men det begynner å bli synlig at håret ditt er tynt, og faktisk noe av hodet begynner å komme fram på grunn av dette. Men akkurat nå så skal du bare løfte hendene og ta imot fra helligdommen. Jesus Kristus, han vil berøre deg og gi deg legedom for denne utfordringen i Jesu navn. Og så er det noen som sliter spesielt med høyre kne. Om det er en skade eller om det er slitasje, det vet Herren. Men sliter du med høyre kne, så er det en Guds kraft som går inn i høyre knær i kveld. Og virkelig løser deg fra menisk, fra leddbånd og korsbåndens brudd, fra ustabile brysk eller artrose, eller hva det enn er. For Jesus Kristus og hans legedom er fullkommen for dette kneet. Så det som er for komplisert for en doktor, det er ikke komplisert for Herren. Mm. Så har du utfordringer med høyre kne spesielt, så skal du bare legge hånda på dette kneet akkurat nå, og så går den Guds kraft til forløsning inn i ditt høyre kne. Og så skal du bare begynne å takke for bønnesvaret i Jesu navn. Amen.
ikke la meg være, vet du, som denne, du var inne på det i starten, Anna-Kari, som denne ene spedalske, men la meg være, nei, ja, ikke la meg være som disse ni spedalske, men la meg være som denne ene. Mm. Halleluja. Mm. Ja, så vi skal be for flere bønnebyer, men det var veldig fint det som Anna-Kari sa om dette med menighet. For Visjon Norge er faktisk menigheten til veldig mange, og da er det veldig viktig at vi i menigheten tar nattverden i sammen. Så etter vi går på lufta igjen nå, etter en kort pause, så skal vi dele nattverden i sammen. Så du har disse 3-4 minutter med pause nå til å finne noe som kan symbolisere Jesu Kristi legeme og Jesu Kristi blod, og så skal vi dele det i sammen med hverandre. Og det er jo et sterkt minnemåltid, det med nattverden, og det er et forventningsmåltid til det som ligger foran oss. Så vi har veldig lyst og en veldig glede her i studio av at vi kan få gjøre det i sammen med dere der hjemme. Så vær frimodig nå, vær med. Det er en viktig del av den troende sitt liv, dette med nattverden. Det er et bekjennelsesmåltid, det er et seiersmåltid, det er et samfunnsrelatert måltid med Jesus Kristus. Dette er ikke et måltid for hele verden, men det er for deg og meg som har sagt ja i vårt hjerte og tatt imot frelsen i Jesu Kristi navn. Så nå skal vi ha en kort pause, og så er vi tilbake igjen etterpå. Så bare ring inn ditt bønnebyer også, eller send en sms på ditt bønnebyer, og så kjenner vi at Guds ånd er her. Vi kjenner et nærvær fra helligdommen, og vi kjenner at Jesus naglemerker hånd er utstrekt til deg i kveld. Vi sees om litt. Vær rikelig velsignet. Amen. Ja, da er vi bak igjen her, og vi har fokus på bønn. Og du hadde også et kunnskapsord, Bo. Ja, jeg har fått et kunnskapsord, ja, som har presset på meg. Nu då. Det er en mann som sitter med en pilleburk og alkohol. Jeg tror du har forsøkt flere ganger å avslutte ditt liv. Men du er så mye verd for Gud, ja. Så du skal slutte å tenke de baner og ikke gå inn og ta den pilleburken og alkohol i Jesu navn. För du ska få läkedom från Gud till dig nu. Du kommer att sluta med dessa tankar, den här ångesten, den här depressionen du lever i. För nu ska Gud komma in i ditt liv och hela dig och komma in och omfamna dig, för han älskar dig. Så icke någon mer tanke på att avsluta ditt liv, för ditt liv ska du ge till Jesus. Amen. Icke till någon mer alkohol och icke till någon mer piller. För nu är det dags för en förändring i ditt liv i Jesu namn. Kom till mig, säger Jesus, ni som söker en mening med ert liv. Kom till mig, för jag är sanningen, jag är livet, jag är vägen för dig, du man som har gått i dessa banor länge. Nu är det avslut på det, nu kommer du till Jesus. Amen. Ja, men så fint, Bo. Så det var till dig, du som slider med alkohol och piller, missbruk i Jesu namn. Amen. Og når den kommer med kunnskapsord, da er det Gud som har talt i dette tilfellet til Bo ved den hellige ånd, og så er det veldig viktig å være lydige og få det fram. Amen. Ja. Så nå skal vi gå inn i det som har med nattverdshandlingen å gjøre, sant? Og da skal vi først høre på en sang om det blod som Jesus for meg ga. Og så skal vi forberede oss selv på at vi tar nattverden enkeltvis av oss på en verdig måte. Og så skal vi lese nattverdshandlingen og dele det i fellesskap etterpå. Men lytt til denne sangen, og så er det noe som må ryddes av veien, så gjør vi det hver for oss i sangen, mens sangen går. Vær så god, Bente Risdal. Ja, da skal jeg lese fra 1. Korinterbrev 11:23-26, innstiftelsesordene. For jeg har mottatt fra Herren det som jeg også har overgitt til dere, at Herren Jesus den natt da han ble forrådt, tok brødet, takket brødet og sa, «Dette er mitt legeme som er for dere. Gjør dette til minne om meg.» Likså tok han også kalken efter aftensmåltid og sa,
Denne kalk er det nye pakt i mitt blod. Gjør dette så ofte som dere drikker den, til minne om meg. For så ofte som dere eter dette brød og drikker denne kalk, forkynner dere Herrens død inntil han kommer. Amen. Så vil du, Bol, nå lede oss i en bønn før vi inntar selve nattverdsmåltidet. Vær så god. Takk. Vi takker deg, Herre, for du velsigner oss. Takk, Herre, for at vi får dele nattvarden med deg. Vi takker deg, Herre, for mange mennesker nu, nyfrelste mennesker, også kommer vara med oss och dele denne nattvarden som är till din ära, Herre. Så vi tackar dig och priser dig för att vi tillsammans med dig får ikväll vara med dig i nattvarden och fira din seger. I Jesu namn. Amen. Amen. Så då ska man bara försyna sig här. Detta är Jesu Kristi legeme som är brutet för den enkelte av oss i Jesu namn. Vær så god. Amen. Dette er Jesu legeme. Amen. Og så vet vi at du ble såret for våre overtredelser, du ble knust for våre misgjerninger, straffen ble lagt for deg for at vi skulle ha fred, og ved dine sår så har vi fått legedom. Mm. Så takk for at det brødet, det ble brutt for vår skyld. Og så Anne-Kari leste, like så tok han kalken etter aftensmåltid og sa, denne kalk er den nye pakt i mitt blod. Gjør dette så ofte som dere drikker den til minne om meg. Så dette dere, det er Jesu Kristi dyrebare blod. Amen. Amen. Hellige Far, vi takker deg inderlige Jesus Kristus, for du var villig til å ta dette sonofferet for oss her. Den skylden og den straffen vi skulle hatt, den tok du her. Og takk for at vi kan i fellesskap få lov til å være med og dele dette seiersmåltidet. Det er et framtidsmåltid dette dreier seg om. Det er et enhetsmåltid, Herre. Det er et proklamasjonsmåltid, Herre. For det du gjorde på korset, da du avvæpnet makten og myndighetene. Å, Jesus, du stilte deg åpenlyst til skue. Du ble både slått, du ble torturert, du ble såret. En spyttet på deg, en sparket til deg, en spottet deg. Og en rakka ned på deg. Du måtte nedvege deg på det dypeste. Men du gjorde det. For du elsker oss så høyt. Så høyt at du betalte hele prisen med ditt dyrebare blod. Takk for at når blodet rant fra hodet gjennom tornekroner, så var det for at all angst, frykt, redsel og depresjon skulle gå i sinnslidelser i Jesu Kristi navn. Og for hvert et piskeslag, så gikk disse 39 slagene, så var det for å ta disse 39 grunnsykdommene som vi har. I Jesu Kristi navn. Men du holdt ut plagen. Du holdt ut smerten. Og du sto opp igjen den tredje dagen. Og du triumferte over makten og myndighetene. Og viste deg som den store seiersherren du er. Og det du gjorde på Golgata, det holder den dag i dag. Og det står til evig tid. Så takk, Herre, for at den hellige ånden virker i mennesker. Så mange kommer til tro i takknemlighet for den prisen som du betalte på Golgata. Å, Jesus, vi er så glad for at vi kan dele nattverdene på denne måten. Vi er så glad, Jesus Kristus, for sammen med søsken, nådesøsken, i dette tilfellet bror og søster, og våre venner ute på, i et hvert hjem her. Takk og lov, Jesus Kristus, for det er en seier som du vant. Den vant du for hver enkel av oss. I Jesu Kristi mektige navn. Amen. Amen. Og det er så herlig å dele nattverden. Og det var TV-teknikere her med på i kveld.
telefonvaktene var med i sammen med oss i studio og dere der hjemme. Så vi skal høre på en sang til om Jesu Kristi blod av Arvid Pettersen. Og så er vi klar med flere bønnebier. Vær så god, Arvid. Amen. Ja, da gir vi bare ordet til deg, Bo, så kan du lese flere bønnebier. Jeg vil at dere ber for min venninne. Hun plages med foten sine. Jesus må helbrede. Jeg har så innmari angst. Kan jeg få en bønn av dere? Amen. For mann ska vi be med aggressiv prostatakreft. Be också för damer med verk i höjre käke, öjne och bihulor. Vill dere be för mig som ska vidare till vidare utredning efter infektion att det icke är något galt. Be om frälse och hälsa i familjen. Be om helbredelse för sön som har många plagor. Be för relationer att han blir frälst och får en frälsekone. Ja, amen. Fra Bærum, store fysiske og psykiske plager. Bare be for en mann. Og så er det fra Sverige, akutt ondt i kne, vanskelig å komme seg fram. Be for mange plager, barnebarn og et bryllup, og be at vi er friske nok til å komme. Og fra Rogaland, trenger fast jobb, bror trenger et godt kristent miljø. Be for en fødsel, at barnet er friskt og sunt. Jesu navn. Og her er det fra Nord-Norge, en som har veldig kamp og trenger åpenbaring om hvor hun skal gå, hvilken menighet hun skal gå i. Sogn og Fjordane, be for en mann med diabetes og søvnapne, mye medisinbruk, overvekt, hovne bein, vanskelig med å gå, bruker rullator. Sogn og Fjordane, rehabilitering, sykdom, trenger mer kraft, styrke, diabetes, sitter i rullestol, trenger styrke i beina, etter brudd i bein og rygg. Be om at hun får komme hjem til sin ektemann. Ja, kjære Gud. Jesu. Stavanger, be for en mann, medisinsk, manisk depressiv, bruker mye medisiner, har ikke lyst til å leve lenger, kan bli syk, kan bli psykotisk og for røyking. Det var fra Stavanger. Så er det fra Østfold, ektemann, psykiatrisk avdeling, har ikke sovet på flere døgn, trenger åpenbaring hvor et kort er gjemt. Sogn og Fjordane, utfrielse fra sykdom og onde krefter, diabetes, trenger ei kone som er kristen og som er ment for han, røyk, alkohol og ensomhet. Fra Vestlandet, datter, be for ei dame, datter og frelse, og sosial situasjon, relasjon, be for utdannelse. Og en dames jobbesituasjon. Fra Åkrehamn, be for ei dame som er dårlig til beins. Og Flekkefjord, mor trenger en berøring av Jesus, og en sønn, ja, trenger frelse. Amen. Vær så god, Bo. Be for en mann og kvinne som har problem, de har sovapne. Be for at jeg må få god hørsel. Be også for min syster som har dårlig hørsel. Be om indre legedom og frelse for familien. Be for damer som har vondt i kroppen og forkjøla, og har også hatt hjerneslag. Be for min sønn som har psykiske problemer. Alt holder på å rakne for han. Mm. Be for om frelse for alle Jehovas vittner i Norge. Ja. Be for mine to sønner, svigerdatter, barnbarn,
helbred i tankeli på grund av følelser. Vær så god, Anne-Kare, du har flere. Be fra Sør-Norge. Be for dame med platt fot på venstre side. Be til helbredelse med gikt og betennelse i hele kroppen. Har store smerter, kan nesten ikke bevege seg. Og for at hennes høyre og venstre håndledd skal komme i rett posisjon. Fra Vestlandet. Be til helbredelse for dame med fibromyalgi og brusk i knene. Skjelettet og andre sykdommer, full helbredelse. Og fra Vestlandet, be for en mann om at et hus blir ja, det var vanskelig. Men Gud vet. Gud vet dette, det er noe med et hus. Betale husregninger i hvert fall. Jesu navn. Amen. Og her er det en dame som har leddgikt og andre kroppslige plager. Frelse for hele familien. Og fra Finnmark, plagen med balansen. Detter ja. Mye. Og MS og svimmel, sover lite og har smerter. Og ifra Halden, frelse og legedom for hele familien. Amen. Og fra Trondheim, be for en dame som har psoriasis og mye plager med huden. Østfold, susing i ørene og i hodet og hatt i 2 år og har også diabetes. Hordaland, be for en dame med smerter i ryggen og benskjørhet. Nordland, be for en dame alvorlig syk i 3 måneder. Be om full legedom, frelse og helse for hele familien. Hønefoss, be for en forsikringssak. Be om et positivt svar. Innringer har kløe i en arm. Be om legedom. Amen. Vær så god, Bord. Ta noen på SMS. Ja, jeg skal forberede for min mann som har Parkinsons sykdom. Kan dere være med og be for en dame på ca. 30 år som er så deprimert at hun ønsker å ta sitt eget liv? Har 2 små jenter. Kjære Gud, det må vi ta med en gang. Ja. Anne-Kari, vil du krige? Du hadde et annet også i sted hvor noen så veldig mørkt på livet. Mm, takk, Jesus. Vi bare priser deg. Før jeg se på den en gang til. Plagsom. Nei, jeg vet ikke hva den to er. Ja, bare priser deg, Fader. Og du ser at det er mennesket som så mørkt på livet. Fader, jeg bare takker deg, for vi får tale lys inn i mørket. Ja. I Jesu navn. Far, du elsker mennesker. Du elsker denne kvinne, far. Mm. Og jeg bare takker deg, for du bare kommer med legedom. Ja. Du kommer med lys, du kommer med håp. Og vi binder opp mørkerets krefter som ljuger, som drar ned og som gjør allting svart. Vi bare binder dette opp i Jesu navn. Og vi sier at djevelens planer skal bli til intet. Alle de planer som er smidd imot denne kvinnen skal ikke ha framgang i Jesu navn. Det er Guds planer som skal ha framgang i henne. Og jeg bare takker deg for lys og for håp og for framtid. I Jesu navn, takk for at du skal oppleve din fantastiske kjærlighet og din omsorg og din godhet, far. I Jesu navn. Og takk for venner. Takk for venner. Takk for hjelp omkring henne. Skal bare komme til henne. I Jesu navn. Amen. Ja, men det var bra. Vær så god, bare fortsetter du på. Be for mine 2 sønner, svigerdatter, barnbarn, helbred i tankelig på grunn av følelsesliv. Innelig for mammaen min som har lagkommen Parkinson. Hun er veldig psykisk urolig og har så mye smerter i bena. Takk for at dere ber. Jeg trenger innelig deres forbønn
för flera sjukdomsplagor. För dam att hon icke är benskör, lägekontroll må vara helt bra. Familjen må bli frälst, dam må få den rätte jobben och trivas med den. Helbred för betännelse och virus i kroppen min. Tack för förbön, ber för dere alla på kanalen Sørlandet. Det var fint att någon ber för oss också. Varsågod Anna-Kari. Ja. Fra Vestlandet. Be for en dame som har svimmel og har angst. Be for hele familien. Og fra Karmøy. Be for en ung dame som har mye smerter. Be også om frelse. Frelse og helse for hele familien. Ja. Be for en dame som ser dårlig og har mye smerter. Og fra Rogaland. En dag be for en dame som har angst og smerter og har bare 10% syn. Det har vært mye med syn og frelse og helse for hele familien. Fra Sør-Trøndelag, be for en dame som er engstelig og at de må få en god ektefelle, en kristen ektefelle. Og fra Akershus, be for en dame som får en operasjon, og hun har spiseproblemer og skal fjerne magesekken 85%. Be at operasjonen går bra uten komplikasjoner. I Jesu navn. Fra Karmøy, en dame som har med depresjon og benskjørhet. Fra Drammen, helbredelse for skuldra og hender og armer. Ja, kjære Gud. Vær så god, Bo. Be for meg med svulst i halsen. Be også for meg med vond skulder. Be for en venninne som er ryggoperert og måtte operere på nytt på grunn av infeksjon. Be om fullstendig legedom. Ja, kjære Gud. Og så før du ber, Bo, så har jeg to svenske bønneber her. Så du som er svensk skal få lov å be. Nå, men jeg leser det opp. Det er fra Sverige da, en mann som har vært i ulykke, ligger i respirator, trenger helbredelse av Jesus, og han er ikke frelst heller. Og så står det her, skal vi se, på venstre ben, det er noe med venstre ben og høyre kne, og både mann og kone, så har de utfordringer med synet. Så nå salver vi disse med olje i Jesu navn, og så leder Boas i bønn for disse. Bare la meg få noen oljedropper her. Amen. Amen. Takk og lov. Takk og lov. Takk. Bare held hendene på de andre også. I Jesu navn. Jesu navn. Helse på venstre ben, høyre kne, mann og kone. Og vi ber deg nå, Gud, i Jesu navn, at det kommer lekedom til dette parets ben, Herre, at de kommer få styrke og kunne gå, Herre. Gå med friske, sterke ben, og det befaller vi lekedom til høyre kne og til benen på både mann og kvinne. Ja. I Jesu mektige navn takker vi deg, Gud, for at du kommer med din lekedom til dette par. I Jesu navn. Amen. Amen. Takk, Jesus. Og nå ber vi for denne mannen, som har vært ute for en svår olykke, som ligger i respirator, trenger helbredelse og Jesus. Vi takker deg, Gud, for at han skal komme ut av denne respirator, få et nytt liv, Herre. Lekedom, Herre, til både anden, sjelen og kroppen, i Jesu navn. Og du kommer, Herre, så inn i mannens hjerte. Han kommer åpne sin dør for deg, hjertets dør for deg, og ta imot deg som frelser og Herre. I Jesu mektige namn, takker deg for ny resning, lekedom i denne mannens liv. Han skal ikke ligge i respirator. Han skal komme ut som en ny menneske. Ja. For du leker honom. Du helar honom. Og nu befaller vi deg i Jesu mektige navn. For du død har ingen makt over denne mannen. Takk, Jesus. Du har forlorat alt i denne mannens liv. Til livet. Livet kommer inn i denne mannens liv nu. I Jesu mektige navn. Takk for deg, Gud. Amen. Amen. Ja, men det var flott. Amen. Og vet dere hva? Nå skal vi ha en sang som passer veldig godt til det vi holder på med nå, med bønnebyer. For det er en sang som heter Alt
for Jesu fot jeg legger. Så vi hører på Else, Irene og Mott. Vær så god. Og så bare husk, ring inn ditt bønnebegjær. Ja, vi fortsetter å be for bønnebegjær. Og når dere hører på sang i hjemmet, så strømmer dere inn med bønnebegjær fra fjernt og nært her. Store ting, mindre ting, men alle er like viktige for Herren. Så bare fortsett, Anna-Karin, til å lese opp enda flere. Ja, det er fra Sotra i Bergen. Be for en dame som har hatt strålebehandling, slim i luftveiene. Be om at det løsner. Takker for at Jesus løsner slimet i luftveiene. Fra Østlandet, bli fri fra svimmelhet og fra at det strammer i nakken. Ålgård, be for dame, veldig syk, be om frelse og helse. Be for familien om frelse, innringer for en god natts søvn. Frelse for barn og barnebarn. Datter, mannen hennes bruker mye alkohol. Helbredelse, frihet fra dette. Innringer, vond rygg og går krumbøyd. Dette var fra Hedmarken. Ja. Og her er en fra Hedmarken til. Be for en dame, en sønnedatter, 13 år, vondt i rygg og hofter, skiveutglidning, urinlekkasje om natta, nerver i klem. Og for sønn, må få solgt gamle bilen fort. Og tredje bønneevne var samboer til sønn. Han har ME, full helbredelse. Fra Sørlandet, be for en sønn, kronisk tykktarmsbetennelse, søvnapne, veldig alvorlig, er ikke frelst. Hele familien må bli frelst. Ja. Mannen har betennelse i beina. Fra Brommendal, femåring, svulst i hjernen, mye kramper. Ingen i denne familien er frelst. Be for alle fem om å bli frelst. Innringer ønsker å vite sikkert hvilke nådegaver hun har fått. Og fra Volda, be for en dame, søster, en søster, kneoperasjon, at den skal bli vellykka. Fra Gjøvik, be for en dame som plages med sterk elallergi, har huset fullt av vonde ånder, be om full helbredelse fra topp til tå. Men hvis hun har huset fullt av onde ånder, så trenger vi å rense det huset i Jesu navn. Mm. Så jeg vil anbefale deg å tilkalle noen som kan være med deg med salveolje, og så går dere fra rom til rom, og så salver dere et hvert rom med olje, og så driver dere ut og renser huset i Jesu Kristi blod, sånn at det blir levelige forhold for deg og andre som er der. For vi kan ikke ha hus fulle av onde åndskrefter. Da må vi få ut dette sånn at vi får Herrens frihet og Herrens glede og Herrens nærvær til å være i atmosfæren. Mm. Vi har gjort det mange ganger, Miriam og meg, og til og med i en gjødselkjeller så var vi å rense, for vi skulle rense hele det. Det var et lite småbruk, så alle rom ble renset. Vi var tre ektepar som gikk rundt der. Så da var det i orden etterpå. Takk og være Herren. Amen. Ja. Vær så god, Bo. Be for kul på ene mandel og en kul i halsen skal til legen så nå snart Jesus kan helbrede. Kan dere be for datter som skal til kontroll hos nyrelegen på tirsdag? Ber om nyrene og prøvene at det må være i orden. Hun skal ha cellgift på onsdag etter kreftoperasjon. At hun må tåle cellgiften, at nyrene må tåle det. Ja. Takk til Svein som bad med å legge min hand på mitt høyre kne, og smertene som jeg har hatt i lengre tid er nå borte. Takk, Jesus. Amen. Amen. Kan dere be for ung jente dame som er vanskelig å tenke på selvmord? Hennes bror tok sitt eget liv for noen år siden. Kjære Gud. Jesus.
kan dere være med og be om helbredelse for en mann med Alzheimers? Be om at Gud griper inn. Det er tøft. Vil dere be for en mann på Sør-Vestlandet? Han er kristen, sliter med angst. Har også vanskelig å tro at Gud kan tilgi han. Han må bli satt i frihet. Hilsen partner. Kan dere be om at høstferien blir god? Be også om frelse for min tante og min fetter. Jeg trenger forbønn for migrene og lysomfientlighet og for kona med mye smerter i kroppen. Be om frelse for mine tre systre. De trenger Jesus. Ja. Vil dere be for ryggen min, smerter i høyre fot, fra korsryggen og nedover, helt til under foten. Be om frelse for min datter og hennes svigerinne. Mye oro og ovennskap mellom søskene. Mye strid. De trenger Jesus i livet sitt og blir fylt av kjærlighet og tilgivelse. Hat og løgner florerer nå. Jeg blir utslitt. Kan dere be for vår datter som har senskader etter strålbehandling for over 30 år siden? Jesus kan og vil. Tusen takk. Amen. Så kanskje du leder seg i bønn for alle disse nå, Bo. Alle som du har lest opp på sms-en. Og så ber vi deg der hjemme å strekke hendene mot denne bønne-iPaden nå. I Jesu Kristi navn. Vær så god, Bo. Vi takker deg, Herre. Du hører disse rop, Herre. Om svårigheter, om problem, Herre. Om ovennskap, Herre. Och brist på kärlek mellan syskon, Herre. Och vi ber också, Herre, för dessa människor som har kräft, Herre. Som har olika smärtor i kroppen, Herre. För du kommer med lägedom till dem, Herre. I Jesu namn. I Jesu namn, Herre. Så de får ögonen på dig, Herre. Icke på sina smärtor, för du helbreder dem, Herre. Vi tackar dig, Gud, i Jesu namn. För dessa rop på hjälp, Herre. Dessa rop, Herre, som behöver att få bli styrkta och få kraft, Herre. Och få frälse kännedomen starkt in i deras liv, Herre. Så de kan se dig med nya ögon. Se på dig som frälsare och Herre och läger. I Jesu namn tackar jag Gud för att du helbreder dessa bönämnen som jag har läst nu. Amen. Amen. Ja, och då ska man ha en härlig sang. Jag vill ge dig, å Herre, min lovsang. Det är sannhetens ord, så framför den. Vär så god. Ja, nå har Bo her fått ny kraft, kjenner han, for de begynte å snakke om at de ville ta kvelden allerede 10:00, men nå blir de heldigvis med til 11:00, og det er bra, for Gud han virker i kveld med tegn og undergjerninger. Og her fikk min et takkeemne tidlig i sendingen. Det var en partner fra Numedal som har sådd inn til Moldova-aksjonen som han hadde. Han sådde spesifikt, og smertene forsvant, og vedkommende fikk fred. Veldig bra. Fred med Herren. Og så er det fra Drammen her. Skal vi se. Her er noe som skjedde faktisk på gjestegården under den Deborah-samlingen som var nå. Dere vet at hver måned, den siste helgen i måneden, tror jeg det, da er det bønn våkne opp Deborah på gjestegården. For bare kvinner. Og da samler søster seg fra flere steder i Norge som kommer dit. Noen bor i områdene her, kjører, noen overnatter. Men en søker Herren. En setter Herren først av alt. Og en virkelig går inn på dybdene og ber for gjennombrudd, for store ting, så land og folk så berører mange, men også for enkeltpersoner. Og her står det at denne damen ble løst for noe. Det står ikke hva. På Deborah-samlingen på gjestegården. Jeg er blitt gladere, blant annet, etter at jeg fant min venn. Takk til Jesus. Det har Ole Helge tatt imot. Veldig bra. Men så har vi også noen alvorlige bønnebegjær her. Så vi skal ta oss og gå på dette med kreft. Og nå blir det veldig kort tid før vi skal til pause. Men jeg tror vi leser de opp nå allikevel. Og så ser vi hvordan
Ja, det er 7,5 minutter igjen, så i alle fall en av dere ber for dem. Det er en dame som er oppgitt av legene på grunn av kreft, og hun er ikke frelst fra Arendal. Og så er vi fra Oslo her. En venn som har kreft med spredning. Han er 40 år, har barn. Hallingdal. Vondt i ryggen, har kreft. Ber om legedom i Jesu navn. Valdres. En søster her. Det er flere steder i Norge de har ringt her, men i alle fall så står det fra Finnmark, en dame som har fått beinmarkskreft, vi ber for henne, og så ber om at denne flekken ikke er kreft, bare en dame fra Telemark, og så er det en dame fra Vestlandet som plages med kreft, Eigersund, Innringer, sønn har fått kreft, hennes familie må bli frelst, så er det kreft i magen, kan dere be for meg, uhelbredelig og aggressiv kreft, ønsker fred med Gud. Og så er den siste Rogaland, bror har fått kreft, og vi ber i Jesu navn. Så nå, Anne-Kari, nå lar vi oljedroppene flyte i kraft av navnet Jesus. Halleluja, vi priser deg, Jesus. Ja. Bare takker deg, Herre. Fordi at du sier i ditt ord at Jesus, du ble såret for våre overtredelser, knust for våre misgjerninger. Straffen lå på deg for at vi skulle ha fred. Og ved dine sår har de her fått lekedom. Ja. Vi priser deg for blodets kraft. Og vi priser deg for de har lekedom ved dine sår. Vi proklamerer Jesu Kristi herrevelde. Ja. Og vi byder all kreft å gå ifra dem i Jesu Kristi navn. I Jesu navn. Vi proklamerer Jesu herrevelde. Og vi bare takker deg for gode rapporter i Jesu navn. Og vi ber om frelse. Vi ber at du, Hellige Ånd, skal overbevise om synd, dom og rettferdighet. Vi takker deg, for du åpner øynene, far, så de ser din kjærlighet, ser din omsorg, ser din godhet, Gud, og hva du har gjort på korset. Og vi priser deg, og vi gir deg ære, far, i Jesu navn. Takk for blodets kraft, i Jesu navn. Amen, og så sender du det via til Bo, så er han også med og ber for disse krefttilfellene. Du kreft har mistet makt om disse mennesker. Du har tagit på dig dessa kräftsjukdomar, Jesus. Och nu känner jag bara att jag ska ropa ut till dessa människor. Liv, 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 bara liv i Jesu mäktiga namn. För du död, du har förlorat makten över alla dessa människor med kräft. De ska komma ut helade och läkta här i Jesu namn. Befaller vi liv, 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 liv in i dessa människors liv. I Jesu mäktiga namn. För du död, du har förlorat all makt över dessa människor. I Jesu mäktiga namn. Amen. Amen. Og så takker vi deg, Herre, for at du hører bønn. Og takk for at vi kan i tro løse disse menneskene fra kreftens forbannelse. Amen. Og vi bare står i sammen, og nå har vi bedt en bønn og ber en bønn hver. Takk, i studio i kveld, imot disse sykdommene. Og på blodets grunn, full av autoriteten vi har fått gjennom Jesu blod, så går vi imot deg hver kreftceller. Mm. Vi befaler i navnet Jesus en hver kreftsvull om å bli borte fra disse kroppene. En hver kreftbull må forsvinne i Jesu Kristi navn. Et hvert symptom av kreft må bare tørke ut og bli overnaturlig borte. Takk for at din kraft, Herre, går inn i et hvert krefttilfelle her og løser fra lenker og bånd i Jesu Kristi Nazareans navn. Takk for bønnesvar, Jesus. Og la disse menneskene være mottagelige for bønnesvar, Herre. Ja. La de være mottagelige for din ånd, Herre. Og la de i dette sykdomsforløpet finne veien inn til frelsens trygge havn. Jesus Kristus, takk for at du er medynk med mennesker. Takk for at du ser til den enkelte. Å, Jesus Kristus, vi begjærer nå i tro. Forløsning i Jesu navn. Kom, Helligånd.
De er salva, Herre. Og det står at troens bønn skal reise den syke. Og er det synd som må gjøres opp, så ber vi om at de får krefter til det, Herre. Og er det utilgivelse som ligger til grunn, så ber vi, Herre, om at de tar et oppgjør og tilgir i Jesu navn. Ikke la det være noe som stenger her for en berøring fra helligdommen. Priset være Herren, du som er vår hyrde, og en skal ikke mangle noen ting. Takk for bønnesvar. La disse 10-12 bønnebegjærer her som går på kreft, la de bli omgjort til takksigelser. La enhver lege bli forundret over hva du er i stand til å gjøre. Og det skjer ikke ved kraft og ikke ved makt, men ved min ånd, sier Herren, herskarenes Gud. Så kjenner du noen som har kreft, eller vet du om noen så kjenner noen som har kreft, gå på kne, søk Herren, stå i sammen og kjemp til troens gode strid, og vær med å løse lenker og bånd fra mennesker som lir av denne forbannelsen. Vi bare kaster ut disse åndsmaktene så også kreft er fra et hvert liv i Jesu Kristi navn, og proklamere sunnhet og helse over den enkelte, Herre. Og takk for at bønnesvaret vil bli manifestert, Herre. Og masse takkeemner vil bli født fram nå gjennom disse bønnene som har blitt bedt fra studio i kveld. Vi gir Jesus æren. Vi gir deg all ære, Jesus. Og takk for at du skal ha æren for denne storheten i krefttilbredelsen, Herre. Takk for at gjennom bønnesvaret så blir navnet Jesus herliggjort. Og vi gleder oss over disse overnaturlige bønnesvaret her i Jesu Kristi navn. Priset være Herren, for du er mektige, Herre. Og det er så godt å kunne få be for og med hverandre i Jesu Kristi navn. Amen. Halleluja. Nå skjedde det noe i Jesu navn. Når vi i fellesskap ba for disse sykdommene her som går på kreft i en eller annen variant. Så vi skal nå snart ha den siste pausen i sendingen, og vi skal ikke glemme for deg som venter på bønnealteret. Vi skal også be for bønnebarna. Men nå går vi til en kort pause. Og vil du ha forbønn i kveld, så skal du bare sende en SMS, kode og bønn til 2210, så kommer du inn på iPaden som Bo betjener, og vil du ringe og snakke med telefonvaktene, så er det fullt mulig. De er klar og venter på å hjelpe deg. 32 21 13 13. Gud er god, og han er her. Amen. Velkommen tilbake igjen, og for eventuelt nye seere, dette er et forbønnsprogram her på TV Visjon Norge, og du har sjans. Vi holder på en time til. Send inn eller ring inn ditt bønnebegjær i kveld, og så har dette flotte ekteparet som bor på Kongsberg nå med til å betjene deg i kveld. Vær så god, Bo. Be for dame som har tørre øyne med rennende nese. Dame trenger forbønn om hjelp til økonomisk mirakel. Gud vet og et annet bosted som jeg kan trives bedre. Og flere nye gode venner, og all kraft er ute av min kropp fra en fast partner. Be for kona mi som slitt med store sømnproblem og dunkende puls, og et barnebarn med kraftig diabetes, hilsen partner fra Bryne. Vær snill og be for en dame som har mistet taleemnen, har krystallsjuk, Vestlandet, keratokonus og grå starr, astma, takk om dere vil be, skal til kontroll hos øyenlege snart, be om at jeg slipper operasjon, vanskelig på grunn av hoste og antakelig kommer av astmen. Be for min gamle onkel at han må få friske øyne så han får god syn i Jesu navn. Og fra Vestlandet, ung mann, syk i hele kroppen, be at han blir helbredet. Be for hele familien. Fra Telemark, be for en dame, venstre hofte og bein. Be om full helbredelse. Fra Stokke,
be for dame med store plager i kne og fot, innringer plage med fordøyelsen. Og tredje bønneemne var be om to brødre helbredelse for demens. Ja. Frelse for sønnen. Amen. Dårlig hørsel og ønsker en berøring av Jesus. Kjære Gud. Fra Bærum innringer venninne sliter med psykiske og fysiske plager. Be om at hun får den hjelpen hun trenger. Og de som står rundt henne må få styrke og visdom til å takle situasjonen. Ja. Amen. Og så er det mange som står rundt sine og sender inn bønnebjør i kveld, Anna-Kari, om dette med frelse. Ja. Så du hadde noe du tenkte på angående det? Jeg bare tenker på altså, at enhver kristen har et fantastisk privilegium, at vi kan få lov å be og stride for vår familie. Og jeg tror at vi behøver å bli mer alvorlige på å gå i forbønn for vår familie og for våre nære og kjære. Og vi behøver å kanskje være på kne mer, eller ta mer tid og proklamere Guds ord over dem, og gråte for dem, og la Guds ånd bare komme over oss, sånn at vi strider for våre familier. Amen. For det er veldig lett å liksom, kanskje liksom, ja, vi har sett saker på nært hold, og kanskje ikke det er så lett å tro for våre egne, og vi tror kanskje bedre for alle andre. Men at vi virkelig tar Guds ord og bekjenner løftene over dem, og at det er den som ber han får. Og at vi trenger oss inn på, ja, Gud i bønn, og for våre nære og kjære, og lar Guds ånd bare komme med bønnens ånd over oss, sånn at vi tar det alvorlig og ber folk igjennom, som de gjorde før i tida mange ganger, og det gjør vi nå også, og ber folk igjennom, bare lar Guds nød bli vår nød, ja, for våre nære og kjære, og roper ut vår nød, sånn at sånn at Gud får bruke hver og en av oss, for vi har alle Guds ånd. Amen. Vi har Guds ånd, og vi har bønnens ånd alle sammen. Så vær frimodig der hjemme, og jeg vet at du ber. Og jeg vet at, og når vi holder på her også, så vær med å be. Vær med å be sterkt i tunger. Ta fram tungene. Be sterkt i tunger. Som om du er 80-90 år. Be sterkt i tunger, ja, sånn at bønnen sånn virkelig får fritt fløde i ditt liv. Sånn at vi ber for våre og strider for våre nære og kjære. Amen. Så jeg vil bare oppmuntre deg til det. Sånn at du tror på din egen bønn også. Ja. Og det Gud skal gjøre gjennom deg. Amen. Og da når du sier det, Anna-Kari, så passer det å ta med også to bønnebyer her, så kom et fra Hordaland og et fra Telemark. Det går på dåpen i den hellige ånd. For vi har flere innringere som sender inn bønnebyer om at en vil ha åndsdåp. En vil bli døpt i den hellige ånd. En trenger å bli døpt i den hellige ånd og ild. Så nå, Bo, nå salver vi disse bønnebyer her, og så får de representere alle som vil bli døpt i den hellige ånd. Og så får vi også opplever i kveld at det menneske blir åndstøpt. I Jesu navn. Vær så god. I Jesu navn. Og du, dette gjelder. Nå må du ta imot denne bønnen. Amen. Amen. Fader, vi takker deg, Herre, for at du kommer og hjelper dem å komme igjennom, Herre. Gå over tröskeln, Herre, och bli döpt i anden. Vi ber nu helig ånd att du kommer in och leder dem i bön. Helena, att du får lära dem att vara i bön med dig. Att de får andedopet, Herre. Att du döper dem i ande. Så att de kommer ut, Herre, med glädje i sitt hjärta. Och får tala, Herre, om uppbyggelse, styrka och kraft. Genom en helig ands dop. I Jesu mäktiga namn, Herre. Mm. Så är det ett genombrott för dessa människor nu. I, ja, dopet med dig, helige ande. Halleluja. Amen. Amen. Jesus. Tack.
Halleluja. Amen. Takk skal du ha, Bo. Så bare fortsett nå på enda flere sms'er. Be for kvinner med 7 allergier. Veldig sliten å leve med alle allergier. Har krystallsyke og er svimmel. Takk for forbøn. Helbredelse for at slitage i knær og kofter, sterke smerter kan nesten ikke gå. Trenger og utfrielse fra ME og indre uro. Be for kvinner, 7 allergier, veldig sliten å leve med. Og det var samme 2 ganger. Be at jeg skal få god venninne som er kristen. Om helbredelse for hjerte, lunger, pust, rygg, benskjørhet og god syn. Be for min datter som har nerver i klem i nakken og hodeverk. Be for et ektepar i stor nød. Jesus skal finne vei i at de kan finne sammen igjen. Gud vil jo ekteskap. Be om frelse for den ene. Be for vår sønn i Sarpsborg som trenger spesielt til frelse fra sogn. Vær så god, Anna-Karin. Fra Hamar innringer bror har urinveisproblemer. Helse for en dame som har hjertesvikt og depresjon og angst. Fra Buskerud vil ha inn penger som noen skylder henne for et salg. Jesu navn skal det komme inn. Amen. Buskerud, helbredelse for brokk. Og en sønn har forkalkning i blodårene på halsen. Innringer polynervopati, unnskyld om jeg sier det feil, i fotblad, ankel, helbredelse. Det var innringer som hadde det. Sør-Trøndelag, frelse for barn og barnebarn. Innringer øyne 40% syn på venstre. Høyre ødelagt synsnerve. Be at Gud griper inn. Ja. Og fra Vestlandet, sønn for ulykka, økonomiske vanskeligheter, uføretrygda, treng et økonomisk mirakel for å beholde huset sitt, helbredelse fra topp til tå. I Jesu navn så bare be jeg for alle med økonomiske problemer. I Jesu navn, Fader, takk at du er forsørgeren. Du er den som lar dem få inn penger. Å, far, takk at vi kan få sette vår lit til deg. Du er den som har alt hva vi behøver. Og vi løfter våre øyne opp til fjellene. Hvor skal vår hjelp komme fra? Jo, vår hjelp kommer fra deg, Gud. Og når det gjelder det økonomiske, vi bare priser deg for at disse menneskene skal få sette sin lit til deg og ikke se seg rundt omkring. Ikke frykte, for du er med. Og vi løser ut i Jesu navn økonomi for de som har dårlig råd. Og jeg takker deg for at de skal bli glad Fader givere, far. Ja. I Jesu navn. Du er en god forsørger. Du er en god Gud. Og du har alt hva vi behøver. Nå bare takker jeg deg for glede, far. I disse... glede, det skal bli bønnesvar, far. Amen. I disse situasjonene. I Jesu navn. Takk, Jesus. Takk, Jesus. Fra Finnsnes. Er utslitt, ser dårlig, plages med magen, er deprimert. I Jesu navn så tar vi autoritet over all depresjon og angst og frykt i Jesu navn. Våre seere som har frykt og angst og depresjon, i Jesu navn så står vi imot dette. Å, vi bare takker deg for du kommer. Takk at du kommer med legedom. Takk at du kommer med fred. Takk at du kommer med din kjærlighet, far. Vi priser deg for din kjærlighet, og de skal bare se din godhet, se hvor god du er. Bare åpne opp og begynne å bekjenne ditt ord. Begynne å bekjenne frykt. Jeg frykter ikke, for du er med meg.
Jeg ser meg ikke engstelig omkring, for du er min Gud. Du styrker meg, du hjelper meg, du oppholder meg med din rettferdighets høyre hand. Jeg priser deg for gleden i ditt ord, og gleden i å bekjenne ordet. Det skal bare fortrenge mørket i menneskers liv. Og jeg bare takker deg, for du skal ta ditt ord og stride som du gjorde, Jesus. Du stred mot Satan. Du bekjempet Satan med ordet. Det står skrevet. Og jeg takker deg, for de skal bare ta ditt ord. Og de skal bare bekjenne ditt ord. Og stride med ditt ord. Det står skrevet. Jeg frykter ikke, for Gud den allmektige er med meg. Halleluja. La det komme fred. La det komme glede. La det komme frihet. Ja. La det komme god søvn. La det komme trygghet i Jesu navn. Vi priser deg, Gud. Far, lys inn i depresjon. Lys i Jesu navn. Vi taler lys til de deprimerte i Jesu navn. Håp, framtidstro i Jesu Kristi navn. Vi takker deg for at de skal tenke gode tanker. De skal ta ditt ord. At det er framtid og det er håp i Jesu navn. Amen. Det er bra dette, Anne-Kari. Du begynner å kvikne skikkelig til nå. Så det lover godt for de siste ca. 45 minutter. Men vi skal ha en sang nå, for vi har en svenske broder på repertoar i kveld. Det er herlige Mikael Gjerlestrand med En mann fra Galileen. Lytt til denne teksten, for her går han konkret inn i hva Gud er i stand til å gjøre. Vær så god. Ja, da er vi tilbake igjen her. Og vi fikk et takkeemne til. Det er fra Trøndelag, hvor han også har ringt inn til en telefonvakt om at kneet har blitt helbredet i kveld. Så det er all ære til Jesus Kristus. Amen. Så det er så bra at det flere, vi har nevnt flere takkeemne i kveld. Dette er det fjerde, og det er veldig, veldig bra at når du får en tiltale, når du kjenner helbredelsen, når du har blitt helbredet gjennom forbønn, at du tar kontakt sånn at vi kan få formidlet dette. For det gir også oss en inspirasjon. Det er trostyrkene, og det er noe som betyr noe også for seere der ute. Da forstår de at de, yes, nå har han eller henne blitt helbredet. Vi også må sende inn bønnebegjær for behov. Så vi står på i frimodighet, alle sammen her. Så bare fortsett å ringe inn. Vær så god, Bo. Det her er det bestefar og bestemor som vil at vi skal stå med dem i bøn for barnebarnet på 10 år. Han er skremt og angst, klima og verden som går under og sier at han ikke tror på Jesus. Han har bedt til Jesus lenge angående mobbing, men ikke fått hjelp, sier han. Han trenger et møte med Jesus. Ja. Herre, du hører den her bestefar og bestemors rop om hjelp for barnebarnet på 10 år, som er skremt over klima og verden som går under, og at han ikke tror på Jesus. For han har ropat i dig, Herre, angående mobbing. Men du hör, Herre, hans rop på hjälp. Och nu ber vi för den unge barnbarnen på 10 år om att han ska öppna sitt hjärta för dig, Herre. För du älskar honom. Du älskar honom, Herre. Och i Jesu Kristi namn så ber vi om att tvivel försvinn ur den här unge människans liv. I Jesu namn. Han ska tro på dig, Herre. För du frälser honom. Du läker honom. Du helar honom. Han ska inte längre gå och vara skrämd och leva ångest. För du helar honom från det. I Jesu namn. Och han ska inte vara rädd för klimatet och världen som går under. Nej, Herre. Han ska komma till dig, Herre. Ja. Där du ska ta emot honom och säga till honom att jag älskar dig. Välkommen till mig. För jag omfamnar dig på alla sidor. Och Jesu mäktiga namn. Är det nog med mobbing? Och Jesu namn. Beskydda honom, Herre, från mobbing. Och du ska ge honom hjälp, Herre. Du ska ge honom hjälp. För du ska frälsa honom, Herre. Du ska hela honom, Herre. Och du ska komma honom till möte, Jesus. Och ta emot honom. Nu befaller vi dig i Jesu mäktiga namn.
Amen. Amen. Og så bare fortsetter man å be for deg som sliter med ME og MR. Du ser det er flere som sliter med, med sånn forvirring at de ikke husker demens og senilitet, herre. I Jesu Kristi navn. Du ser deg som lir av Huntington, herre, og ALS, herre, og uhelbredelige sykdommer i det naturlige, herre. Men på ditt ord, herre, i tro, så bare befaler meg enhver av disse åndskreftene om å gå fra disse menneskene sine liv. I Jesu navn. La disse diagnosene bli vendt. La det komme et vendepunkt fra himmelen inn i disse sine liv. Og la det bli, reist opp til å bli mektige sannhetsvitner, herre. I en tid hvor en var borte mentalt fra denne verden, så kommer du inn og presser bort alle forvirring i forhold til senilitet. I Jesu Kristi navn. Kom, herre. Takk, herre. Å, vi bare priser deg, for du løser disse menneskene fra lenkene og fra båndene i navnet Jesus. Amen. Amen. Vær så god, Anna-Kari. Jeg bare har lyst til å be en kort bønn også for det her med ungdommene. Du ser barna var representert der, og vi bare ber for barn og ungdom, og den uro som finnes. Jesus, jeg bare takker deg for en ungdomsvekkelse i det her landet. Amen. Jeg bare takker deg for at vi kristne skal begynne å rope som aldri før, for våre ungdommer, for våre barn og ungdommer som vokser opp i denne tida, far. Ja. Vi bare priser deg for det. Å, takk at du kommer oss over oss, kristne herre, med en bønneånd og en bønnenød, at vi begynner å rope til deg, Gud, som aldri før, far. I Jesu navn, kom Helligånd over oss. Kom og ta bort alt som forstyrrer oss, alt som tar vår tid, alt som tar vår oppmerksomhet. Denne verdens ånd som bare totalt okkuperer oss. Å, far, vi bare takker deg, for vi skal få søke ditt rike, for barn og de yngre, far. Å, for ungdommene, far. Å, vi bare ber om dette, Gud, i Jesu navn, hjelp oss, Helligånd, og prioritere ditt rike. Prioritere tid sammen med deg, og rope for de yngre i Jesu navn. Amen. Amen. Det var fra Rogaland, så be for en dame og, som har problemer med urinveier og lekkasje, og har hatt i mange år og blod i urin. Og legene finner ikke ut av det. Fra Haugesund, be for meg for hodeverk og synet. Fra Østlandet, skal på Rikshospitalet, skal opereres, be om full helbredelse, og at hun vil vitne om Jesus. Be for dame som nesten ikke ser noen ting, be om full helbredelse. Be for dame med store ryggsmerter fra Vestlandet. Fra Østlandet, be at Jesus må være i en mann som skal starte forretning for seg selv. Frelse for hele familien. Og fra Bodø, be for mannen min plages av diaré. Han er over 80 år. I Jesu navn. Hedmark, be for to sønner og svigerdatter, frelse og helbredelse. Innringer plages av tinnitus. Sørlandet, be for meg, hatt slag på høyre side, be om full helbredelse. Og fra Raufoss, be for dame, har mange plager og har en blodsykdom og en nervesykdom og har mange medisiner. Ja. Kjære Gud, bare fortsett å lese bønnebibo i Jesu navn. Be for meg og min familie og for økonomi, så onde ande viker fra meg og min familie. Be for mor mi, be for at venninne mi tar telefon da jeg ringer, be for økonomi til ny hund. Amen. Min datter er psykisk syk, plages med paranoide tanker, be om frelse, utfrielse. Men for mor mi, be for at venninne mi... Det var samme igjen.
Be för damer med smärtor i bröstet, be att mammografi är bra, be och för man, prostata, kräft, frälse och lägedom. Helbredelse för migrän och dubbelsyn och frälse för hela familjen, vet Jesus kan. Be också för damer med stark angst, tack fram ord som ber. Ja, störte partner. Be för sönnen min, han är slitt och har tungt att bära. Gud vet. Lös ut ekonomisk hjälp, mirakel och pengar för min son. Tack. Be för jobben som kommer till Kenneth. Tackar för miraklet. För min datter som är väldigt sliten och mycket plaget med migräner, be också att hon möter en kristen man som hon kan dela livet med. Be att min son blir helbredd från minner om att han blev mobbet. Yes. Amen. För svigedatter med fler hjärtefel, lägene kan icke göra mer. Frälse och hälsa för hela familjen. Amen. Varsågod, Anna-Karin. Fra Ørje, be för en dame med tinnitus och omgangssyke. Fra Vestlandet, be för en sønn, negativa tanker, smärtor i beina på grund av sykdom. Be om helbredelse psykisk och fysisk. Beskyttelse på utenlandsreise. Få sig jobb i Norge. Finnmark, slag för andra gång, dålig balanse, tror på Jesus. Ja. Mittnorge, be för en dames vänstra öje och knä, magen och blodlever. Vanske med att se sig frälst. Sørlandet, fördöjelsesystemet, smärter, dålig matlyst, sömn, barne och be för barnebarn och barns frälse och helbredelse. Vennesla, bruker elröken, vill bli löst. Vestlandet, angst och nerver. Sandefjord, be för dame som går med dålig hjärte, har pacemaker, ta upp i bön Jesus kan, är fel i pacemaker, ta upp i bön, står där. Ja. Amen. Ska man ta någon för tesje dig bo för med be. Mm. Be för en så hon han får jobb. För ett äktepar som sliter i samlivet sitt, be också om ekonomisk välsignelse. Hjälp oss att be för en vuxen man som har fallit tillbaka i rus, att han må få längsel efter och resa in igen på evangeliecentret. Vi är helt utslitt. Min mor tränger förbön för urinläckage, hoste och plagas med slim i halsen och att arrene och sårene må gro på armen. Gud välsignar er alla och tusen tack för förbön. Vill er ha tacket i påvänte i Jesu namn på förstånd om genombrott för tidigare bönder. Gud vet. Ja. Beskytt och frälse för 10 tantebarn, alldeles från 12 till 25 år. Ja, ska man ta någon till? Jag bara tänkte lite på den dama från Mittnorge som hade vanskligt med att se sig frälst. Ja, det var gott att du gott det. Och det är ju så att när du tar emot Jesus i ditt hjärta, det står att med hjärtat så tror vi och med munnen så bekänner vi till frälse. Och det står att alla som tog emot Jesus fick rätt till att bli Guds barn. Så det är din rättighet att bli Guds barn. När du tar emot Jesus så fick du rätten till att bli Guds barn. Så att alla de som tog emot fick rätten till att bli Guds barn. Alla, och då gäller det dig också. För det finns inte någon undantag. Så då när du har tagit emot Jesus, sagt ja till Jesus i ditt hjärta, öppna hjärtedörren för han.
Da har han kommet inn, og da fikk du rett til å bli Guds barn. Så derfor så kan du bare takke for det, og bekjenne det til andre, at jeg er en kristen. Jeg har tatt imot Jesus i mitt hjerte, og så skal du bare glede deg over det. Amen. Ja, men det var veldig bra du tok fram. Og jeg bare kjenner at vi bare ber nå, du bare ber etter meg nå, Anna-Karen, så ber meg korte frelsesbønn til i kveld, sånn at ingen legger seg i kveld som har sittet på denne sendingen uten å vite at de har 100% sin sak i orden med Jesus. Så Jesus Kristus, Jesus Kristus, jeg inviterer deg inn i mitt hjerte. Jeg inviterer deg inn i mitt hjerte. Takk for at du tar imot meg akkurat sånn som jeg er. Takk at du tar imot meg akkurat sånn som jeg er. For jeg tror i mitt hjerte til rettferdighet. For jeg tror i mitt hjerte til rettferdighet. Og jeg bekjenner navnet Jesus til frelse. Og jeg bekjenner navnet Jesus til frelse. Takk for at i det jeg sier ja til deg. Takk for at i det jeg sier ja til deg. Så blir jeg et tempel for den hellige ånd. Så blir jeg et tempel for den hellige ånd. Og takk for at jeg kommer ut i dine planer med mitt liv. Og takk for at jeg kommer ut i dine planer med mitt liv. Og med denne bønnen. Og med denne bønnen. Så kan jeg si ja, jeg er ditt barn. Så kan jeg si at jeg er ditt barn. Takk skal du ha for frelsen i ditt blod, Jesus. Takk for frelsen i ditt blod, Jesus. Amen. Amen. Så bra. Da skal vi ha en sang til. Og det passer veldig godt nå med denne sangen. Navnet Jesus. Vær så god, Janøy. Navnet Jesus blekner aldri, tære seg av tidens tann. Navnet Jesus, det er evig, ingen det utslette kan. Det har bud til unge gamle, skyter stadig friske skudd. Det har evnen til å samle alle sjeler inn til Gud. Navnet Jesus må jeg elske, det har satt min sjel i brand. Ved det navnet fant jeg frelse, intet annet frelse kan. Jesu navn, hvor skjønt det klinger, la det runge over jord. Intet annet verden bringer, håp og trøst som dette ord. For din navn må hate vike, for din navn må ondskap fly. Ved din navn skal rettferdsrike skyte friske skudd på ny. Som et fyr lys Jesu navn, og hver hjelpløs seiler vinker inn i frelsens trygge havn. Og når solen mer ei skinner, Jesu navn det lyser enn, da den frelste skare synger høytes pris i himmelen. Navnet Jesus må jeg elske, det har satt min sjel i brand. Ved navnet fant jeg frelse, intet annet frelse kan.
Ja, det er godt at det er noen yngre struper også som priser Herren og synger noen av de gamle, gode bedehussangene som mange av våre seere har vokst opp for, og så er den dag i dag like virksomme og kraftfulle. Så tusen, tusen takk skal du ha, Janøy. Men vær så god, Bo. Vi må gå videre på Bønneby, for det strømmer fortsatt inn om det begynner å bli sent. Be for en mann, 20 år, sliter med psyken. Be for at han får et møte med Jesus og at han selv blir fri og blir frelst. Gud vet. Be for min niese som er plaget med hoste og lungene. Be om at jeg må bli løst fra nikotin. Ja, amen. Vær så god, Anne-Karin. Vestlandet. Be for vonde føtter, ha vondt for å gå. Parkinson. Sørlandet. Er deprimert, angst, uro, sitter fast i... fast i brystet, har det kjempetøft, har gått lenge og bruker og røyker. Oslo har hatt hjerneblødning og tar førekort, er nervøs, trenger trygghet, får ro. Be for han klokka 11.40 7. oktober på mandag, jeg er i morgen. Han skal på biltilsynet. Be om en grei inspektør. Jesu navn, skal det gå bra for den herre som skal ta førekort i morgen. At han skal ha ro og kunne klare det her. Og bare kjenne at han har kontroll på sakene og ikke være urolig. Jesu navn. Og be om helbredelse for høyt blodtrykk og helbredelse fra topp til tå. Dette var fra Østfold. Sønn gått fra kona si. Be at hele familien må bli frelst. Mor veldig lei seg. Midt-Norge, be for datteren min til full utbrillelse og helbredelse. Fra eksperiment med onde makter. Møre, be for høyre fot. Be for, ja. Det er noe som jeg ikke kan lese her. Min Jesus vet. Hardanger, be for meg. Er blind på høyre øye, muskelsmerter. Ja. Midt-Norge, be for et bryllup, at ekteskap blir velsignet. Innringer ønsker seg også en god kristen mann. Nordland, store smerter i hele kroppen, hevelse i begge føttene, tror på bønn. Amen. Takker for kanalen. Nå sitter jeg her med tre litt spesielle bønnebjør. Og alvorlige alle tre. Det ene, eller vi får ta det viktigste først, det er en dame på 90 år fra Sunnmøre som ikke er frelst. Og her ber noen for henne om frelse. Og så er det et annet her, vi har bedt for sovet for kreft tidligere, men her står fra Stjørdal en dame som har alvorlig kreft, full helbredelse. Og så er det den siste her som er veldig akutt. Det er to ungdommer fra Porsgrunn, som har falt i koma etter en fest. De er bare 25 år gamle, ikke frelst, og det er altså innringer som heter barnebarn, som kjenner til dette. Så nå legger vi hendene i fellesskap alle tre, og så leder du Bo oss i en bønn for disse bønnebjerne i Jesu Kristi navn, i det vi salver dem med olje. Amen. Amen. Takk, Jesus. Fader, vi kommer inn for deg, for disse to ungdommer her, som har fallet i koma her.
Du ser, Herre, vad detta gift som har kommit in i deras kropp. Ska du ta ut nu, Herre, Jesu namn. Du ska komma med läger om och de ska vakna upp helt oskadda. Det ska icke bli någon skada på deras hjärna, icke någon skada på deras kropp, Herre, Jesu namn. Be man full tillfrisknad för dessa två ungdomar i Jesu mäktiga namn, för du, Satan, har ingen rättighet i deras liv. I Jesu namn binder jag upp dig, Satan, som har trängt in i dessa unga människors liv. I Jesu namn är du inne på förbjudet område. I Jesu namn tackar vi dig, Gud, för läkedom i Jesu namn. Och för denna 90-åriga damfader i Jesu namn, som ska ta emot dig, Herre, och gå hem till dig när det blir dags, Herre. Mätt på att leva, Herre. Nu ber hon frälse till denna dam, att hon öppnar sitt hjärtas dörr för dig, Jesus. Så du får komma in, för du knackar på hennes dörr. Du knackar på hennes dörr, Jesus. Och vi tackar dig och prisar dig. Halleluja. Och här har vi en med allvarlig kräft. Och det ber vi om full helbredelse i Jesu namn. Du kräft, du har ingen makt över den här kvinnan eller mannen. I Jesu namn. Tackar vi dig, Herre, för att du kommer med läkedom. Full läkedom, Herre, i Jesu mäktiga namn. Amen. Amen. Och Sanne Kari, her er en dame, og vi salver også dette bønnebegjæret med Herrens olje. Det er to søster som er på aldershjem og bruker mye piller, er nedslitt, ønsker å komme hjem. Men så var det denne, det står innringer, leddgikt, så har vært i 40 år. I 40 år, dere. Så nå salver vi denne med Herrens olje, og så leder Anne Karius i bønn om full utfrielse for denne innringer, etter 40 års smerte. Amen. Å, Jesus, jeg bare takker deg, for du har tatt denne smerte på deg, du har tatt denne leddgikt på deg, og jeg bare takker deg for legedom ved Jesu Kristi sår, og vi forbyder disse makter av smerte og leddgikt i Jesu Kristi navn, og forsvinne fra disse kropper i Jesu Kristi navn. Vi takker deg for legedom. Vi takker deg, for du er miraklenes Gud. Å, du gjør mirakler. Vi priser og vi ærer deg. Å, vi har salva dem nå i Jesu navn. Og vi bare takker deg for bønnesvar. For legedom ved dine sår. I Jesu navn, for blodets kraft. For blodets kraft. I Jesu Kristi navn. Amen. Amen. Halleluja. Ja, takk for bønnesvar. Så vi har tid til noen til, Bo, så vær så god. Min sønn har startet en ny jobb. Takk for bønnesvar. Ber om god økonomi, venner, god selvtillit, sosial intelligens. Ber om nye dører åpner seg for han. Vi dere ber for ryggen og beina. Har spinal stensose och konstant smärter. Ber också för min datter som har kronisk sjukdom och ska genom flera operationer ingrepp. Tack för programmet. Ber för min kone, hon har kraftig klo i hodebunnen. Hon är också väldigt emotionell någon gånger. Hon har haft detta problem i 20 år. Tack för bönesvar. Amen. Be för mig, jag sliter med högt blodtryck. Be om att det går ner till det normala och att jag slipper att bruka medicin. Och be för mitt underliv och god hälsa från topp till tå. Ja. Amen. Från Lillehammer, be om lägedom för min mor. 76 har varit på sjukhus någon uke men följer sig icke bra. Tack för förbön. Amen. Fra Skånevik, be för min depression och angst. Be om att jag får varig kontakt med en kristen kvinna. Ha lite kontakt, Rogaland. Ja.
skal vi ta disse siste her også. Og så er det det at nå går det veldig på tid også. Vi skal be for bønnealter også. Så vi skal ta en, og så be en samlebønn nå, Anna-Karin. For den bunker som du holder igjen i hendene, og de siste sms'ene. Så jeg bare oppfordrer deg der hjemme også. Mm. For det om vi ikke har lest opp, vi har lest veldig mange bønnebier i kveld, og det er vi glad og takknemlige for. Men du som har fortsatt sendt inn, og du har ikke hørt ditt bønnebier, i det du sender inn, enten på sms eller til telefonvaktene, så aktiviserer du din tro. Så Gud, så svarer bønn. Han har sett det. Og til og med før vi har bedt, så har han gitt bønnesvar. Så nå bare står vi med når hun, vår kjære søster her, ber ei bønn for resten av bønnebjæret i Jesu navn. Vær så god, Anna-Karin. Far, jeg bare takker deg for privilegiet å få lov å løfte opp alle disse bønnebegjæra inn for din trone. Og vi gjør det i endrekt sammen opp til din trone, far, ja. Opp i din favn. For du ser all nød. Du ser all lidelse, all plage. Og alle sykdommer, all smerte. All sorg, all depresjon. Ja. Mm. Åh, far, du ser alle disse bønnebegjæra. Far i himmelen, jeg bare takker deg. For du ser, og du vet, ja. Og du kjenner hvert eneste av disse behova. Åh, far, du ser også alle de som har sendt inn dem, Herre. De som har ringt inn. Den kjærlighet og ja. Den omsorg og den nød som de har for sine nære og kjære, for sine venner, arbeidskamerater, barn, barnebarn, ektefeller, far i himmelen. Åh, jeg bare, vi steller oss sammen med dem som har sendt inn disse bønnebegjæra. Og vi bare begjærer, far, løsninger ja. På disse problemene. Vi begjærer helbredelse. Mm. Vi står sammen med de som har ringt inn, de som har skrivet inn, og vi steller oss sammen med dem i tro, far, på at du hører og at du svarer. Mm. Ja. Og vi takker deg for dine mirakler som vi bare sender inn i disse situasjonene. Og vi byder hver demon og fare i Jesu navn, for dere er beseiret på korset. Amen. Og vi takker deg. Og for lys skal komme inn i mørket, legedom i hver smerte. Og vi priser deg, og vi ærer deg, far. Vi tror deg for ja. Deg, far. For du er en bønnhørende Gud. Amen. Og Jesus, du har allerede gjort det på korset. Derfor så takker vi deg for bønnesvar. Vi priser, og vi ærer, og vi tilber deg, den levende Gud. Ja. Du skal få ære, du skal få pris. Du skal bli synlig. Vi ærer deg, Gud. Vi tilber deg, den levende, sanne Guden. Å, vi takker deg, for lyset er sterkere enn mørket. Lyset fortrenger alt mørket. Ja. I Jesu Kristi navn. Amen. Amen. Ja, men det var en mektig bønn nå for resten av bønnebegjæret. Og nå skal vi ha en sang til, og så skal vi ta bønnebarna etterpå. Og det er en sang som passer veldig godt nå. Dette er min lengsel. Og det er Anders Skarpsno som synger. Så ta imot gjennom ord og toner, og så skal vi huske på bønnebarna før vi går av lufta. Vær velsignet. Ja, la din vilje skje i meg. Det var veldig, veldig vakkert sagt, og det gjelder oss alle. Men da er tiden kommet. Vi skal takke for sendingen her, og så skal vi avslutte hvor dere ser at vi står, og hører at vi står med bønnealteret. Så jeg vil takke Bo og Anna-Karin Ekman for at dere ville være med, dele fra hjertets dyp, og ikke minst be spesifikt og grundigt for våre seers behov. Så tusen, tusen hjertelig takk. Og så vil jeg takke deg der her hjemme, så sendte inn bønnebegjær. Takk for tilliten, og takk for at vi får lov til å stå i sammen med deg og dere. Og i morgen kveld, da er det Jan Hanvold, som er programleder her
på TV Visjon Norge. Så med disse ordene her, så skal Anne-Kari nå lede seg i en avslutningsbønn i sendingen. Det gjelder bønnebarna, og dere vil se, ikke oss, men dere vil se bønnesedlene på dette bønnealteret. Så tusen, tusen takk for at du var med. Gud velsigne dere alle i rikelig mål. Vær så god, Anne-Kari. Mm. Halleluja. Å, jeg bare takker deg, Fader. Jeg bare takker deg, Gud, for at vi får lov å løfte opp hvert eneste bønnebegjær. Å, hvert eneste bønnebarn, far, på dette alteret. Å, vi bare takker deg. Å, at vi får lov å stelle oss sammen, Herre, med de som har sendt inn disse bønnebarna sine som de elsker. Å, sine nære og kjære som ikke har møtt deg enda. Å, vi får bare rope til deg, Gud. Å, vi får bare stelle oss sammen i endrektig bønn, sammen med slektinger, sammen med venner, sammen med familie, og bare lyfte opp hvert eneste navn. Du kjenner hvert eneste navn, Herre, ja. På dette alteret, så kjenner du hver eneste en. Og jeg bare takker deg for at vi får begjære hvert eneste menneske, om det er liten eller stor, barn, ungdom, om det er mindre aldre enn om det er eldre, Fader. Vi bare begjærer den frelst, Herre. Du sier at vi skal begjære hedningene, og vi bare begjærer dem, Herre. Vi begjærer dem for ditt rike. Jeg takker deg for blodet som rant. Jeg takker deg for korsets kraft som virker i dem. Og vi begjærer dem for. Vi begjærer dem for. Vi begjærer dem for. Skare synger høytets pris i himmelen. Navnet Jesus må jeg elske. Det jeg satt min sjel i brand. Ved navnet fant jeg frelse, intet annet.